Da kan jeg på ny på vegne av Fredrikstad fotballklubb ønske publikum, presse, spillere og ikke minst dommere hjertelig velkommen til Fredrikstad stadion. Det er man som fikk den jobben. Vi ønsker Strømsgodset velkommen tilbake til Fredrikstad og til Svens oppgjør mot FFK denne 22. serierunden. Vi skal gå gjennom lagoppstillingene og starte med jentene fra Drammen. Nummer 1, Espen Jonsson. 6, Alexander Aas. 4, Inge André Olsen. 2, Len Breivik Andersen. 25, Joel Ridder. 21, Fredrik Vilsnes. 7, Kondland Ambebo. 13, Christer George. 10, Sia Thor. 19, David Nilsen. Og nummer 22, Steffen Nystrøm. Filmer du? Fredrikstad stiller med følgende mannskap. Nummer 22 i mål, Daniel Ørlund. Nummer 4, Vidar Martinsen. Nummer 9, Rayo Piroja. Nummer 3, Patrik Geirbrand. Nummer 17, Wolf Fernando Pereira. Nummer 77, Asbar Barsson. Nummer 21, Arjan Garti. Nummer 6, Hans-Erik Strandberg. Nummer 15, Joakim Thomassen. Nummer 27, Garbar Johansson.